Første episode av Big Brother i 2000, når deltakeren Ramsey gikk inn i huset med sin siste beskjed til verden, var blir det noe knulling? Paris Hilton. Bra. Kurt Nilsen. Caps bakfram. Nei, det tror jeg ikke. Bruker mindre penger, eter litt mindre, og generelt være mer dydig. Det synes jeg skal være et nyttårsforsett, eller et tiårsforsett for folk der ute.